velkommen til min helt nye YouTube-kanal. Det er utrolig hyggelig at dere ville at jeg skulle lage en YouTube-kanal, og jeg setter så pris på at akkurat du ser på denne videoen. Det ble sånn reklameaktig. Kanskje litt rart å si. Uansett, jeg heter Katarina, men jeg tror de aller fleste kjenner meg som Beautiful på TikTok, der jeg akkurat har fått 44 000 følgere. Altså, det er helt sykt. Uansett, det var mange i kommentarfeltet mitt på TikTok som ville at jeg skulle starte denne YouTube-kanalen med en spørsmålsrunde, eller Q&A, som det også heter. Jeg har valgt ut noen spørsmål som jeg har fått på TikTok tidligere, så da er det vel bare å sette i gang med spørsmålsrunde. Jeg lurte litt på hvor gammel du er. Tusen takk for veldig hyggelig kommentar. Jeg setter pris på det. Jeg er 22 år gammel. Hvor gammel var du da du begynte å være med på TV? Jeg har jo ikke vært så mye på TV egentlig. Men jeg hadde min første TV-jobb da jeg var 9 år, i 2007 hvertfall. Da spilte jeg i en serie som heter Lunas Lureplan, hvor jeg spilte Luna. Så man kan jo si at det var der jeg begynte. Det var da jeg begynte å få jobb i TV, men det har ikke vært så mye jobb. Jeg har ikke hatt så mye jobb. Noe har jeg vært med på. Har du gått på noen fritidsaktiviteter når du var mindre? Ja, jeg gikk på dans i mange år. Jeg gikk på dans i mange år. Prøvde meg litt på cheerleading. Gikk en veldig kort stund på fotball. Og så har jeg jo drevet med teater, selvfølgelig. Jeg har drevet med teater de siste årene, så er det teater som har vært min hovedhobby. Og så har jeg spilt litt gitar. Og piano. Litt. Hvor kommer du fra? Faren min, han er fra England og Italia og Polen. Han vokste opp i England, men han er italiensk og polsk og engelsk. Og litt irsk. Så jeg kommer fra Norge, men jeg har mye familie i England og mye familie i Italia. Ja, det var det. Hva liker du av mat? Jeg er veldig glad i mat. Veldig glad i mat. Det er egentlig veldig få ting jeg ikke liker. Jeg er ikke så glad i brunost, ikke så glad i kaviar. Ellers så tror jeg faktisk at jeg liker alt mulig rart. Ja, ikke så glad i sterk mat. Det vet dere som følger meg på TikTok. Men min favorittmat, det tror jeg er sushi. Og taco. Taco er veldig godt. Det er faktisk veldig godt også. Taco og sushi, kanskje. Det er veldig standard svar, men det er jo det som er skikkelig godt, synes jeg. Og så liker jeg pasta. Jeg elsker pasta. Alt som har med pasta å gjøre. Jeg elsker det. Det er sikkert mine italienske gener som bare... Pasta! Pasta. Jeg har veldig lyst på pasta nå, egentlig, ass. Hva var drømmejobben din da du var liten? Drømmejobben min da jeg var liten var først å bli arkitekt, faktisk. Det tror jeg fordi begge foreldrene mine jobber som arkitekter. Så da var det sikkert bare... Jeg som tenkte at, kult yrke, det vil jeg også bli. Men etter at jeg var med i Lunas Lureplan, den tv-serien jeg spilte i, så ville jeg bli skuespiller. Og det har egentlig vært drømmen min siden 2007, og er fortsatt drømmen min. Det er å jobbe som skuespiller. Hva jobber du med? Jeg er faktisk utdannet musikalartist, ble ferdig til sommeren nå. Og jeg jobber som teater- og musikallærer på barneteater. Men jeg går fortsatt på skole faktisk. Jeg har ett år igjen, og da studerer jeg også musikal. Hva gjør du utenom TikTok? Utenom TikTok så føler jeg at jeg har et helt vanlig liv. Jeg går på skole, jeg studerer musikkteater eller musikal, og jeg jobber som teater- og musikalinstruktør på barneteater. Og så utenom TikTok, så nå har jeg begynt å drive med YouTube. Få se hvordan det går, da. Og så liker jeg å være med venner, og veldig glad i å være med familien min. Så det er det jeg gjør. Bruker du mye sminke? Det kommer litt an på. Jeg bruker ikke... Det kommer litt an på. Jeg er glad i å bruke sminke. Jeg synes det er gøy å sminke meg. Jeg er ikke så glad i å ha på sminke, hvis det er i mening. Jeg liker å kunne ta meg i ansiktet og gni meg i øynene uten at jeg får sminke over hele meg. Men jeg synes det er veldig deilig å stå og sminke seg. Så det kommer litt an på. Noen ganger bruker jeg sminke, noen ganger bruker jeg ikke sminke. Det kommer litt an på hva jeg vil. Men jeg må ikke ha på sminke da. Jeg synes det er helt greit å gå uten sminke. Når har du bursdag, og liker du bøker? Jeg har bursdag 15. juni, så midt på sommeren. Eller midt på sommeren, starten av sommeren. Og jeg er... veldig glad i bøker. Jeg liker veldig godt å lese. Jeg er ikke så god til å lese. Jeg leser ikke så veldig fort. Jeg leser ganske dårlig, faktisk.
Men jeg er veldig glad i å lese bøker. Synes det er veldig deilig. Og god litteratur er jo noe av det beste som finnes. Hva er ditt favoritter, og liker du hester? Mitt favoritter... Altså, jeg er generelt veldig glad i dyr. Dyr er kjempefine. Men favorittdyret mitt er jo hund. Det er nok mye fordi at jeg har vokst opp med hund. Jeg har hund. Jeg elsker hunden min. Og jeg liker hester også. Synes hester er flotte, flotte, flotte dyr. Jeg er litt redd for å ri. Det er ikke hestens skyld, det er min skyld. Det er jeg som ikke er god til å ri. Her er et bilde av meg som rir med venninna mi. Jeg var livredd. Jeg holdt på å falle av, faktisk. Men, det var min skyld, ikke hestens skyld. Hester er flotte, flotte, flotte dyr. Og de som kan ri, altså jeg misunner dere litt. Jeg skulle ønske at jeg var sånn som bare kunne slenge meg på en hest og ri av gårde. Fordi det er jo faktisk en barndomsdrøm. Som fortsatt er en drøm. Ok, dette her er faktisk ganske gøy. Det er veldig, veldig, veldig mange som har spurt om jeg har vært sammen med Petter Northug. Det har jeg ikke. Jeg har ikke vært sammen med Petter Northug. Morsomt at alle plutselig spør om det. Men nei, vi har ikke vært kjærester. Liker du å gå tur? Jeg elsker å gå tur. Jeg elsker å gå tur. For meg så er det den beste avslapningen i verden, er å gå i fjellet. Oi, nå fikk jeg noe å gjøre. I sommer så har jeg vært på ferie med familien min, og vi har gått 100 kilometer i fjellet. Og det har vært altså så deilig. Å bare gå langt og koble helt av. Åh, det er det beste. Man kobler av på en helt annen måte. Det er skikkelig deilig, ass. Hva var favorittfaget ditt på skolen? Det er et morsomt spørsmål. På videregående så gikk jeg musikk, dans, drama, og da var absolutt favorittfaget mitt var teater. Elsket det. Teaterensemble heter det vel. Det var mitt favorittfag da. Nå studerer jeg jo, så nå går jeg på fagskole. Da er også favorittfaget mitt skuespill. Fortsatt. Det er jo et av fagene jeg har, siden jeg studerer musikal. Men hvis man tenker sånn barneskolen og ungdomsskolen, jeg var glad i engelsk, men jeg tror favorittfaget mitt da jeg gikk på typ sånn barneskolen og ungdomsskolen, det var nok samfunnsfag. Og kunst og håndverk og musikk likte jeg også veldig godt. Og norsk. Veldig glad i å skrive. Det er jeg også. Så sånne kreative fag. Var ikke så god i realfag, matte og naturfag og sånn. Ikke mine store styrker i livet. Jeg likte meg generelt godt på skolen. Jeg var heldig som trivdes. Favorittsporten din? Jeg studerer jo dans. Så en stor del av min hverdag er jo dans. Jeg danser mange, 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 mange timer hver uke på skolen. Så dans. Jeg må jo være litt glad i dans for å holde ut med dans. Every day. Du er superkul. Thank you. Hvor er du fra? Jeg er fra Oslo. Bruker du sminke hver dag i TikTok-videoer? Jeg bruker ikke sminke hver dag i det hele tatt på skolen. På skolen så kommer jeg ofte uten sminke og ser litt ut som et wreck. Og det er helt greit, tenker jeg. Jeg sminker meg når jeg har lyst til å sminke meg. Og ofte når jeg lager TikTok-videoer så har jeg litt tid. Og så synes jeg det er gøy, og jeg synes det er deilig å sminke meg. Så da setter jeg litt tid, sminker meg litt. Smeller ut noen facts med mitt freshe, nysminkte trine. Men jeg sminker meg absolutt ikke hver dag. Sminker meg når jeg føler for å sminke meg. Hva heter serien du fikk hovedrollen i på NRK? Den heter Lunas lureplan. Jeg antar at dere spør om den fra da jeg var barn. Den tror jeg ikke ligger ute noe sted lenger. Jeg har den på DVD. Jeg fikk den på DVD da vi var ferdige å spille den inn. Den gikk på TV for mange år siden, men det er jo... Hva da? 13 år siden? Det er lenge. Jeg har blitt gammel. Det er i hvert fall sikkert sånn 8 år siden den gikk på TV sist. Så jeg vet ikke. Jeg vet ikke om det går an å se den noe sted. Hvis dere har kjempelyst til å se den, så kanskje dere må ta kontakt med NRK og si sånn hei, vi vil se denne serien. Og så kanskje de sier hei. Her er den. I don't know. Aner ikke hvordan det funker, men jeg har den i hvert fall på DVD. Hvor høy er du? Jeg er en... nå får jeg på å miste merken. Jeg er 1,65 høy. Nå ble jeg plutselig usikker på om jeg skulle si meter eller centimeter, så jeg sa ingen av dem, men det er jo 1,65 meter. Det er altså 1,65, sier man 1,65 meter, eller? Var ikke så god i realfag, matte og naturfag og sånn. 165 centimeter, det er også litt rart. Ikke så god i realfag. Jeg sier 1,65 høy. Det er også litt rart. 1,65. Hvis jeg bare sier det. Hvor høy er du? 1,65. Solved.
Er du Lida i pakten? Det er det mange som spurte om etter at jeg la ut en liten TikTok for noen uker siden. Jeg spiller ikke Lida i pakten, så det er ikke mitt ansikt som er på skjermen, men jeg dubbet Lida i pakten, så jeg er den norske stemmen. Fordi pakten er egentlig en dansk serie, og så har de spilt inn norske stemmer over, sånn at det skal være lett for alle i Norge å følge med på serien. Har du vært russ? Jipp, jeg var russ i 2017. Er det riktig? Ja, 2017. Her slenger jeg med et bilde av at jeg var russ. Det synes jeg er så kult med YouTuber gjør sånn. Bam, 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 bam. Bilder. Ikke sant? Nå kan jeg endelig gjøre det. Endelig kan jeg gjøre det også. Hva var din favorittmusikal eller stykke som du har gjort? Det er et bra spørsmål. Det er et veldig bra spørsmål. Det er vanskelig å tenke ut hva som er mitt favorittstykke eller musikal. Jo, hallo. Ok, det er ikke så vanskelig å vite hvilken som er min favorittmusikal. Min favorittmusikal, det var Legally Blonde. Den gjorde vi på Skedsmo Amatørteater i fjor. Og det var altså så gøy. Kjempegøy, kjempegøy musikal. Så det er min favorittmusikal. Men hvis jeg skulle ha min... Altså det som var morsomst å spille, kanskje min favorittrolle da. Min favorittrolle, da vil jeg si... Enten så var det i Spamalot, som vi satt opp på Romerike Folkehøyskole. Det var veldig morsomt. Det var også utrolig morsomt. Eller da vi gjorde Cabaret på Bordar, som er den skolen jeg går på nå. Og jeg spilte Sally Bowles. Det var også veldig, veldig, veldig gøy, synes jeg. Hvor lenge har du drevet med TikTok? Ja, skal vi se. Hvor lenge har jeg drevet med TikTok? Det må jeg sjekke, faktisk. Skal vi se. Jeg la ut min første video... 3. januar, februar, mars, april, mai... Ikke så god i realfag. Ja, i mai. Jeg la ut min første video i mai. Så jeg har vært på TikTok siden mai. Så er mai i min pann, altså. Men ja. Ok, nå må jeg ikke rynke sånn i den pannen her. Har du farget håret før? Nei. Eller jo. Jo, jeg har ikke farget håret mitt selv, på eget initiativ selv, har jeg aldri farget håret mitt, det er jeg glad for. Men da jeg spilte i den barne-tv-serien, som jeg snakket om mange ganger i denne videoen, så måtte jeg ha litt mørkere hår. Så da farget NRK farget håret mitt, litt mørkere. Men bortsett fra det, så har jeg aldri farget håret mitt. Det er litt langt. Jeg vurderer å lage en video hvor jeg klipper håret mitt selv, fordi... Jeg har akkurat å dra til frisøren. Skal jeg gjøre det? Skal jeg lage en video hvor jeg klipper håret mitt? Kommenter da! Jeg vet ikke hvor man peker egentlig på YouTube. Kanskje her? Kommenter! Hvis dere vil at jeg skal filme at jeg klipper håret mitt. Har du noen dyr? Ja, det har jeg. Jeg har en hund som heter Louis. Bilde! Bilde! Han er en lagotto, og han er... verdens beste lille gutt. Åh, jeg er så glad i Louis. Han er min hund. Ja, så jeg har et dyr. Det er en hund. Det var alt for denne dagen. Det var det for spørsmålsrunden i dag. Jeg har fått masse gode forslag til hva dere vil se på denne YouTube-kanalen av spørsmålsrunder, av sminkevideoer og challenges og alt mulig rart som er så gøy, og jeg gleder meg masse til å lage morsomt og spennende og trist. Nei, kanskje ikke trist. Men morsomt og spennende innhold for dere. Og slå til med noen facts. Og jeg gleder meg. Jeg tror det blir veldig bra. Og om det er noe dere vil se, kommenter det nedenifra. Eller på siden. Hvor er kommentarene på YouTube egentlig? Det må jeg jo nesten finne ut av til neste gang. Det skal jeg. Men kommenter det dere har lyst til å se på YouTube-kanalen min. Og så gleder jeg meg masse. Jeg tror dette blir veldig gøy. Veldig gøy. Ikke gå helt ennå, jeg har en veldig, veldig spennende ting til jeg må si. Men først, jeg har jo selvfølgelig ikke glemt det. I min forrige TikTok så sa jeg at 3 av dere skulle få shoutout i denne YouTube-videoen. Jeg fikk masse, masse, masse hyggelige kommentarer, og jeg setter så utrolig stor pris på det. Alle sammen, dere er verdens aller beste følgere. Virkelig, virkelig. Men de som får shoutout denne gangen, det er... Jeg leser ganske dårlig, faktisk. Fashion358, som ga meg masse, masse, masse fine tips og la igjen en veldig hyggelig kommentar, og som har en kjempefin bruker, sjekk det ut, og Victor Sorberg-fan Forever, som inspirerte meg til å lage denne YouTube-videoen her,
Og StrawberryLife3, som la igjen en veldig hyggelig kommentar, og som har en kjempefin bruker. Tusen takk for hyggelige kommentarer. Og jeg må også trekke frem Juliana, som før jeg har laget min ordentlige første YouTube-video, la igjen masse hyggelige kommentarer på YouTube-kanalen min. Tusen takk, Juliana! Jeg ser meldingene dine, og jeg setter veldig stor pris på det. Jeg fikk så mange hyggelige kommentarer på TikTok-en min, og jeg har allerede fått 300 følgere på YouTube uten at jeg har lagt ut noen ting. Det er altså så hyggelig, og jeg vil veldig gjerne gi litt tilbake til dere og kommunisere litt med dere, fordi at dere gir meg så mye glede. Så i hver eneste YouTube-video så skal jeg lese opp en kommentar fra TikTok og en kommentar fra YouTube og svare dere litt ordentlig og sette litt ekstra pris på dere. Fordi det er så hyggelig for meg å få kommunisert litt med dere også. Jeg håper dere vet hvor mye jeg setter pris på hver og en av dere og alle de fine kommentarene deres. Og dere er så fine og så snille. Tusen takk! Tusen takk for at dere følger meg! Jeg setter skikkelig stor pris på det. Skriv hva dere vil at jeg skal gjøre på denne YouTube-kanalen, og så snakkes vi. Ha det! Jeg føler jeg kommer til å gjøre dette her mange ganger før jeg får helt teken på det.